Kan gi et eksempel på måltidsprosedyrer for pasient med alvorlig anoreksi, typisk for døgnbehandling i akuttpsykiatrien. Og det er at måltidet det tilberedes av personal nøyaktig og basert på gjeldende kostliste. Miljøpersonalet har kontinuerlig tilsyn under måltidet, og minst en time i etterkant mens pasienten hviler. Det er for å hindre at de kaster opp eller kvitter seg med maten på annen måte. Det skal ikke brukes mer enn 30 minutter per måltid. Og hvis pasienten ikke fullfører måltidet i løpet av den tida, kan de gis 15 minutter til å innta ernæringsdrikk med tilsvarende mengde kalorier som ikke er spist. Hvis måltidet likevel ikke fullføres og tilstanden er veldig alvorlig, kan sondeernæring vurderes som siste utvei. Men da må man være obs på at dette må baseres enten på samtykke eller på et tvangsernæringsvedtak. Pasienter som har en BMI mellom 10 og 13, der må fokus være på somatisk stabilisering. Det skal ikke være fysisk aktivitet, og utgang må foregå i rullestol. Ved BMI 14-16 kan det tillates tur ut i en halvtime per dag i rolig tempo. De kan delta i rolig yoga eller kroppsbevissthetsgruppe og ha en type tilpasset fysisk aktivitet. Man skal være obs på at de her pasientene ofte kan trene veldig mye på rommet når de ikke er under overvåkning, og det kan bidra til manglende vektøkning. Tydelige rammer det gir trygghet både for pasienten og personalet, og en bedre vektutvikling på grunn av redusert risiko for unnvikelse.